Men det er meg og fuglene. Og de som flyr, da, kanskje. Krana i seg selv er vel veldig synlig, men meg som person er vel ganske usynlig. Kan du gjenta det, da? 100 mann hadde vel ikke klart å løfte det jeg gjør med bare fingrene. Og det er jo ganske gøy. Det går jo på å være så nøyaktig som overhodet mulig. Hvis ikke, så kan det gå gærent. Jeg er veldig stolt over alle jobbene jeg har gjort, alle prosjektene jeg har jobbet med. Det er gøy å kunne si at det her har faktisk jeg vært med å bygge. Landet vårt er fullt av mennesker som gjør en ordentlig viktig jobb. Og vi gjør alt vi kan for å gi dem ordentlig god kaffe. Kjelsberg kaffe får du på Rema 1000 og bunnpris.